Aldo Stenevik, mål nummer to på siste tre. Hvor godt smakte den? Nei, det var deilig. Spesielt ekstra spesielt mot Mjøndalen, og det var viktig at vi i hvert fall fikk med oss ett poeng etter en scoring. Og får en scoring. Beskriv det hele. Nei, jeg tror det starter da. Ned på venstre siden og dribler et par mann. Og så får vi vent spillet, og så slår Johan et bra legg. Så kommer, blir det en stuss, og så får jeg et fint touch og curler den i lengste krysset. Viktig tidspunkt da, når de hadde tatt ledelsen der, lå litt av vippa. Ja, det var utrolig viktig. Og at vi får den såpass tett, og at det ikke ble fullstendig panikk i sluttminuttene da. Hvordan opplevde du matchen? Jeg opplever matchen litt som begge lagene har forskjellige perioder i kampen. Der vi er best, vi synes vi startet veldig bra da. Første 30, omtrent hele første gang, at vi har de veldig på gaffel, men kommer ikke til de aller store sjansene, og så har de vel en liten periode før målet deres, så synes jeg at vi løfter oss hjem, men ingen av lagene er spesielt farlige i dag, synes jeg. Fornøyd med det ene poenget, slik det hele utviklet seg? Ja, at vi havner under på bortebane og sånn, så det er vel første bortepoenget i år. Så ja, greit å begynne å sanke poeng på bortebane også her. Selvfølgelig skulle vi ønske at vi hadde tre. Vi tar med oss det. Takk skal du ha. Ja, takk skal du ha.